Erik Solheim, hvordan tror du at det internasjonale reiselivet kan hjelpe oss med miljøutfordringene? Reiseliv kanskje verdens aller viktigste bransje. Det blir 1 million unge mennesker som kommer ut på arbeidsmarkedet hver måned til Afrika. Hvor skal de jobbe? Jo, reiseliv i hvert fall helt sikkert en av dem. For det knapt noen grenser for mange som kan jobbe i reiseliv. Den minste lille hotell eller bar trenger mange ansatte. Mens verdens største bilfabrikker knapt trenger ansatte. Så dette virkelig den bransjen hvor vi ser enorm vekst i antall mennesker som jobber i årene fremover. Den må selvsagt bli grønnere, og den må også vokse. Du, vi veldig fornøyd med det svaret. Og så vil vi også glede, vi veldig glad for at FN har valgt 2017 til å bli det internasjonale året for klimavennlig reiseliv. Ja. Og da vil jeg gjerne at du skal utfordre norsk reiseliv. Hva kan vi gjøre for å bedre situasjonen hjemme? Det jo å se på hver eneste ledd i produktkjeden. Se på hvordan flyene kan bruke mindre fossil brensel og mer biobrensel. Se på hvordan hotellene kan gå under hver enkelt ting av maten de serverer. Hvordan man tar hånd om det som man ikke kan bruke. Det i hvert fall ikke kastes på dynga, men at det kan gjenbrukes på en eller annen måte. Enten som mennesker eller som dyrefôr. Det å se på hvilke kjemikalier man bruker. Og det selvfølgelig også å se på at det reiselivet ikke ødelegger de reisemålene som man lever av. Hvis man ødelegger et reisemål og blir ukontrollert og dynger folk inn der, så graver man sin egen grav. På det kontinentet jeg nå bor, Afrika, så ser du en god del fantastiske eksempler på land som klarer å gjøre turistattraksjoner ut av for eksempel nasjonalparker. I Rwanda hver eneste gorilla nå verdt 1 million dollar i turistinntekter for Rwanda. Da kan jeg fortelle deg at folk i området rundt har godt vare på de gorillaene. Vi veldig godt fornøyd med svaret, og vi vil ta disse problemstillingene opp i detalj på vår egen årskonferanse på Lillehammer i mai. Vel møtt, så skal du se hvordan vi bidrar til et grønnere samfunn.